Er du klar til å svare på noen spørsmål? Det er jeg. Hvordan føler du deg i dag på en skala fra 1 til 10? 9. Hvorfor er du på en 9'er? Det er fordi jeg er alltid veldig glad. Jeg er drithappy. Hvilke ting i leiligheten er du mest glad i? Åh, dette her. Kom. Hva gleder du deg mest til i 2015? Du, det er mye gøy som skjer i 2015, men jeg slipper opp en ny låt. Og, har du noen nye nyttårsforsetter? Ja, det er å finne en ultimate diet som jeg aldri skal skjære ut av. Dette er favorittingen. Hvorfor er du så glad i det? Det er fordi at det er et fantastisk T-set som er litt bling, og jeg er litt bling. Hva er den fæleste julegaven du har fått noen gang? Veldig godt spørsmål. Det er vel egentlig sokker. Det var liten, men jeg liker sokker nå, så jeg vet ikke. Mixed feelings. Er det vanskelig å tilfredsstille? Nei. Hvordan tilfredsstiller man det? Kjærlighet. Hva er det dyreste du har i leiligheten? Åh, jeg vet ikke, men jeg tror det er den lampen der. Hvor mye koster den? Veldig godt spørsmål, men den veier mye, og jeg føler jeg tenker på at den er dyr. Et ord om å leve rikmannslivet. Hyggelig. Er det irriterende at folk spør deg så mye om penger? Ja, folk er veldig opptatt av penger. Hvorfor det, tror du? Jeg vet ikke, helt unødvendig. Det er indre glede som telles. Da er vi enige om det. Hvilke kroppsdeler er du mest fornøyd med? Leppene mine. Hvorfor det? Fordi de er store og fyldige, helt naturlig. Hva er det mest avslørende bildet du har i leiligheten? Kom. Når er du på ditt styggeste? Om morgenen. Her. Hva er den ekleste grimasen du kan gjøre? Sånn her. Beste med å bli sett på som sexy. Ikke sant? Beste er at folk synes jeg er sexy. Det er jo dritkoselig. Hvordan reagerer du når du blir kåret til Norges mest sexy? Man gjør sånn her. Er du opptatt av klær? Ja. Kan vi få se garderoben din? Ja. Hvor mye penger bruker du på klær i måneden? Vet du hva? Veldig lite, for jeg shopper ikke i Norge. Hva er ditt favorittplagg? Åh, det skal jeg vise deg. Her er garderoben. Hvor mange par sko har du? 30, kanskje. Hva er det mest gøyale plagget du har her? Gøyale er... eller det jeg liker best, er i hvert fall disse to vakre skapningene her. Den glidser veldig fint mot det. Den er veldig glad fordi det er en apå, så det er liksom meant to be. Det fant den i butikken, ikke sant? Det var et app. Er du veldig glad i rødt? Egentlig ikke. Hva er din favorittfarge? Gult, rosa, burde du si rosa, blått, jeg vet ikke. Hvorfor farger du håret så ofte? Fordi det er dødsgøy. Men du, kan du nå vise oss det gøyeste, mest freaky, rare plagget du har? Kom. Hvis du skulle vært noe annet enn artist, hva skulle du vært da? Dyrlege. Hva er det beste med å være artist? Det er at man kan stå på scenen. Britney Bitch eller Miley Cyrus? Britney for alltid. Hvem er ditt idol? Rihanna! Her er det! The most freaky! Eller det morsomste, eller hva enn jeg skal kalle det. Kan du prøve det på for oss? Ja, det kan jeg. Men jeg vet ikke om jeg klarer ikke å få det på. Nå, jeg skal jobbe hardt her. Få det på da, så må vi gå! Det går ikke! Men du, ha et godt 2015 da! Veldig hyggelig! Dans mot for oss da! Det var så lett jeg kom!